mye er det du gikk ned? På 16 uker skjelvete? Ja. Da gikk jeg ned 14,5 kilo. Oi, det er imponerende. Ja. Hvor feit du var. Ja, ja. Det er imponerende. Ja, for du har egentlig mest lyst til å være med på Masterchef eller den store kakekrigen. Jeg er ikke så god til å bake eller lage mat, faktisk. Nei, bare god til å spise. Men hvis det er et TV-program du helst skulle vært med på? Nei, det er Tore på sporet. Han er fett. Tore på sporet av kake?